veldig mange tidsserier samtidig, og da har vi k-variable, og k er returns. Altså, jeg sa 10. Det kan jo godt være mer enn det. Stort sett i anvendelse for at du skal tolke det her. Så 2, 3, 4, 5. Så her har jeg for eksempel ytene opp til k, og så får jeg da tilsvarende antall feiledd. Og da har vi da også samtidig sagt hvor mange legger vi har. Da får vi K-matriser av sånne parametre. Og så antar vi da at disse feilene har forventning lik null. Vi har en kovarians-matrise. Og disse her, når disse her er forskjellige fra hverandre, dette her er vel stort sett når de er like, oppheilet med hverandre. Hva er det da? Varians. Og når det er ulik, så er det kovarians. Og da antar vi at det er uavhengig, ikke sant? Det er det jeg sier der. Det vil si at kovariansen er null. Mens variansen er jo alltid der til stede, så den må vi ha en sånn sumvariabel på. Og hvis vi har k lik 2 da, to sånne, 1 og 2, ja, da får jeg en slik bold-sak, sånn som det der. Og så samme oppsettet som det øverste, men da har jeg bare en legg med to variabler. Og da får jeg Y1, Y2, to variabler, 11 og 21. Så får jeg Y1, T-1, T-2, T-1, 1 og 2, og så feiler jeg det. Sånn. Og da, hvis du vil da, så kan du godt skrive dette med ligninger. To ligninger. Y1, Y2. Men pass på at du får disse her funksjonene her som står der. Og det betyr at de også har en tendens til å høre sammen. Altså. Sant? Det påvirker kanskje hverandre. Og det er da vi kommer bort i noe sånt som heter Angel-Granger-testet. Så rett og slett sier jeg at hvis du har to variabler, så er det noen som leder an den andre. Og da rett og slett sier det slik at jeg kan rett og slett fortelle dere hvem av disse variablene som styrer den andre. Og det er poenget med sånne vektormodeller. Og da kan jeg rett og slett si at hvis dette her for eksempel har vært spotten på strøm, og dette har vært første måneds terminmodell, så kunne jeg rett og slett spurt meg, vil spotten da influere på hvordan terminkursen ser ut? Og det må jeg si, hvis ikke han gjør det, så nå er det galt. Sant. Og derfor så er det ofte slik at du modellerer sånne litt større sånne systemer da, med hjelp av en slik modell som det her. Men igjen, når jeg gjør dette her, så kommer jeg til å gi en oppgave til dere, så gir dere en sånn modell. Og i samfunnsøkonomi, hvis dere har en sånn modell, så er det sånn, impulsfunksjoner du sjekker. Og hvis du får en impuls fra en variabel, hvilken effekt får det på den andre? Så for eksempel hvis du har en, hva skjer når dollaren går opp med 5%? Hvilken effekt har det på norske kroner for eksempel? Interessant. Men da må du igjen passe på at du kan ikke bare si dollar. Du må si at for eksempel euro-dollar, det er en valutakurs du ser på. Hvilken, når du får for eksempel en effekt på norske, på euro-dollarkursen på 5%, hvilken effekt har det på NOK-dollarkursen? Det er bare sånn, et lite eksempel på det. Her er også en del forsiktighetsprinsipper du skal utfylle, men det er en del klare resultater du kan få ut. Men hvis du skal virkelig gjennomføre en studie, ja, så vil jeg anbefale at dere går enda et hakk bak og sjekker at dere ikke gjør noen direkte feil i forhold til disse variablene. Men da må dere kanskje et skritt til. Det bør ikke gjøre matematisk, men dere må forstå hva dere gjør og hvilke resultater som kommer ut. Da må dere inn i manualet. Og her er masse litteratur på det feltet her. Enormt masse. Og da bruker du biblioteket til det.
Så har jeg med meg bare det at makro, makroøkonomi, der du ser rett og slett sånn tilfeldig sjokk. For eksempel den norske krona nå, eller oljeprisen. Hvis den sjokket oljeprisen nå har gitt oss, hvilken effekt har det? Kan vi rett og slett si noe om det fremover i tid? Ved å lære litt av historien. Så kan vi rett og slett se på et antall variabler. Og da ser vi på ofte sånne impulse response functions. Hentes direkte fra IBS. Det er egen funksjon å høre. Bare trekke ut. Du kan analysere hver enkelt punkt for dette. Og da kan du rett og slett teste også sånn årsaksmessige forhold mellom variabler. Og det er årsakssammenhenget i sånn tidsserie. Har da en variabel informasjon rett og slett på å predikere verdien på en annen. Og da må jeg henvise til Granger. 69. Han er jo en kjent mann. Og han er vel kanskje en av de fremste innenfor dette. Granger og Angel, 82. Granger, også en annen 69 her i dette tilfellet. Han er ganske tidlig ute. Så hvis du har to relevante variabler, la da en funksjon beskrive da den første her. Fremtid, B ganger. Bruk informasjonen som du har frem til tidspunkt T. Du har ikke lov å ha look ahead bias. Det betyr at du har kun lov til å bruke den informasjonen som du har frem til i dag. For å si noe om fremtiden. Det er den måten vi spesifiserer dette på. Med den spesifikasjonen der. Og så sier vi det også at vi tar med oss og at vi bruker den informasjonen som ligger både i den og i den andre variabelen. All information except Y2T. Så bare ikke bruke den andre. Og da, hvis den da er god nok, og så tester vi rett og slett om Y2 her, Granger. Kås. Og det er rett og slett en måte å gjøre det på. Og det må vi si, vi prøver å sjekke gjennom hans sine testvariabler som han har spesifisert her, påvirker den Y1. Og da kan vi gjennomføre det slik at vi setter Y1 der, legger den en gang, så har vi Y2 der, med en parameter, pluss en feiled. Og da kan vi rett og slett T-teste, for signifikans, på denne testverdien her. Nå kan vi teste nullhypotesen. Does ikke Granger cause Y2. Nå går det motsatt vei. Og da, hvis du går over da, en sånn F-tester, så test for sånn Granger årsakssammenhenger, må du bruke sånn valgtester eller sånn F-tester. Og det skal vi også gjennomføre i IBS. Alt ligger der. Så dette her er veldig interessante problemstillinger. Og dere kan sikkert tenke dere selv til hvilke variabler vi har hatt av denne både sjokket vi fikk med oljeprisen nå. Men vi kan også tenke oss det sjokket som vi fikk med andre variabler i 2008. 2009. Er det muligheter for å gjennomføre tester på dette, så er det fullt mulig å sjekke om den ene påvirker den andre, eller motsatt. Her er veldig mange interessante, og hovedreferansene i denne sammenhengen her, hvis dere ønsker å kikke litt på det, Lykte på 2007. Han skrev inn en veldig interessant artikkel der. Se litt på anvendelse. Det var vektoren. Jeg tror ikke vi sier så veldig mye om det, dem her. Men som sagt, det viktigste er nå at dere får sånne impuls-respons-funksjoner. Og det er ikke nødvendigvis bare markedsverdier, men for eksempel hvilken effekt for eksempel har oljeprisen på bruttonasjonalprodukt, industriproduksjon. Hvilken effekt har for eksempel det at den norske valutaen nå svekker seg så kraftig med hensyn på CPI, altså Consumer Price Index.
Det jeg stygt redd for, det at når vi har fått en sånn kraftig valutapåvirkning som vi har sett siste, så kommer vi til å få en ganske kraftig importert prisstigning. Hva betyr det? Ja, da får vi inflasjon. Så jeg garanterer dere ingenting. Realrenten er sterkt negativ. I dag. Bare tenk gjennom det. Prøv å se på det. Det betyr det. Lån så mye dere kan. Dere får penger for å låne. Det eneste jeg forutsetter er at dere bruker de pengene til å sitte med realverdier. Men det var sånn som disse som bygde hus på 60- og 70-tallet. De fikk jo penger for å bygge. Realrenten var negativ. Og det er samme situasjon igjen. For jeg tror at inflasjonen vår i Norge nå er godt over 3%. Hva er renten? 1,5. Bare trekk fra inflasjonen fra renten, så har dere realrenten. Den er negativ. En siste element jeg skal ta med til dere, før vi gir oss, det er å rett og slett predikere. Nå skal vi bruke disse tidsseriemodellene til å si noe om fremtiden. Om det er en eksakt vitenskap, det er jo et stort spørsmålstegn, men vi må prøve å gjøre det så scientific as possible. Det vil si rett og slett at dette kan dere publisere innenfor også, hvis dere ønsker det. Så dere må, vi må frem til å si litt om, dere må teste det dere predikerer, og vise at det er bra. Derfor så må vi ha noe som feil testet. Så her er dette til, her har vi en A1-modell. Så hvis vi tror den er tilfredsstillende. Og så har vi estimert parametrene. Og nå ønsker vi å se på optimale prediksjoner for den nytiden har. Og da lar vi den hatten der. Den står en prikk, eller en prikk, en sånn hatt over alle sånne y. Og alle variabler som jeg har hatt over, det er predikerte variabler. Det er en sånn tøddel, da er det stokastiske variabler. Eller ingenting, da er det ofte helt tilfeldige variabler. Men når du får en sånn hatt, da er predikert den. Da er den klar. Og da, la da denne her T pluss B, se på en sånn B steg fremover. På et visst tidspunkt T. Og da har vi en, rett og slett en sånn accuracy, ikke enda, er da den rett og slett feilen vi får ut av dette. Det er rett og slett erroren som den der hatten, og den er virkelig observeret, blir. Så det er rett og slett hatten her, det er, hvis du da er smart, når du gjennomfører denne testen her, la oss si du har en tidsvariabel, som går fra 92 til 2010. Så tar jeg frem til 2005. Og så estimerer jeg modellen der. La den bli. Og så begynner jeg å gå et hakk frem. Og så utvider jeg den. Ja, men da har jeg variabler jeg kan sammenligne med. Dessa. Sånn. Da er det på plass også. Da kan jeg faktisk finne ut av hvordan disse ser ut. Og da kan vi rett og slett, vi skal ønske å minimalisere forventet verdi av den kvadrerte feilen. Og her har vi den kvadrerte feilen. Forventningen til den minus den kvadrert er da forventningen til den der. Og igjen så ser dere at jeg bruker forventninger. Og da, hva er det for noe forventninger dette? Det er bare snitt. Det er bare gjennomsnittsverdi her. Det er det forventningene er. Og da kan jeg rett og slett vise. Skal ikke vi gjøre her. Vi kan vise at da kan jeg se på at den betinget forventning til den der. Conditional expectation. Også basert på informasjon på tidspunkt T. Så hatten der er rett og slett den der. Og da bruker jeg relevant informasjon.
Og dermed så blir hatten der, T pluss B, den blir spesifisert seg som det der. Forventningen til den jeg har estimert, legger jeg inn periode, TB minus 1. Så da er jeg dynamikk en gang hver gang. Bare ruller den fremover. Og bruker informasjon kun frem til tidspunkt T. Jeg står på tidspunkt T. Så jeg må passe meg nå. Ikke gå for langt. Jeg må ikke bruke look ahead bias. Og vi kan forvente da at den der T pluss B skal være lik null. Feilen skal være lik null. Og siden da denne her fiene igjen, er en altså populasjonsvariabel eller parameter, så den er ikke stokastisk. Du kan rett og skrive den her som hatten, det er den, utenfor. Jeg kan altså ta den derifra og hive den foran der. Conditional expectations. Med andre ord, den er ikke stokastisk lenger. Så den der er en fast verdi, sånn at jeg kan hive den ut utenom der. Og i praksis så betyr det at populasjonsparametern er rett og slett den der, er da rett og slett byttet ut den der med den neste mørte. Den som jeg har hentet ut ifra den der her oppe. Så enkelt blir det. Det blir ekstremt enkelt. Og da har jeg gjort det helt riktig. Så jeg bare bytter den ut den hatten der. Og så bruker jeg den der hele tiden, som er stokastisk. Men den er stokastisk i forhold til i går, ikke sant? Det eneste jeg er stokastisk, det er fremtiden. Den er usikker. Så jeg må bare rulle den fremover. Og derfor så står det her, bruk den fast, og da kan jeg skrive rett ut. Når det er kommet såpass langt som det her. Og da blir det enkelt. Men vi må tenke riktig først. Og da har vi den frem, at i hatt, så tar vi den med oss. Ja, men den kjenner jeg. Det er i dag. Ja, da har jeg den i morgen. For jeg kjenner jo den. Ja, men da kan jeg skrive opp til B. Bare fortsette. Hele veien. Bare pass på at vi har alltid en bare bak. Dermed så har vi dynamikk her. Så du bare går fremover. Og da har du prediksjonen i alle perioder fremover, så lenge du vil. Så vi har repetert substitusjon. Rett og slett kan skrive som den der. Men husk på at det er den B-en kommer der oppe. Og så i stedet for å skrive den sånn som det der, så kan jeg ta hvilken som helst B. Men da var det fi 1B. Det er den. Og hva eneste jeg forutsetter på den? Den må være mindre enn 1. For hvis den er større enn 1, så eksploderer den. Den må være mindre enn 1. Altså må være stasjonær. Og da ser dere med en gang også at den her dør ut over tid. Den går mot null. Så du må ikke predikere for langt fremover. Så hvis du har med en konstant, ja, da kan du skrive den slik som det der. Det er ikke noe spesielt nytt her. Og det eneste vi får da, det er T pluss 1. Ja, men det er jo bare for konstanten også her. Det er akkurat samme som før. Ingenting nytt. Det er bare de samme estimeringene som kommer igjen. Og da kan jeg også skrive den slik som det der. Og da kan jeg også, ja, jeg kan bare gjøre hva jeg vil. Bare pass på at denne fien her kommer foran der. Pluss 1 ganges med den. Og så får du fi B der. Så da må du passe på at du tar hensyn til det i konstantene. Husk på igjen stasjonaritet. Jeg vil bare si det. At den der må være mindre enn 1. Og da vil han til slutt se forventningen til Y i evig tid. Den går mot den da. Så den der vil gå mot den konstanten, hatten, delt på 1 minus fi 1 hatten. Da har dere han. Da vil han ikke se at han antagelig beveger seg lite sånn opp og ned, men så flater han ut bak. Den han flater ut mot, det er den der. Det er rimelig greit å få det ut av den da.
Bare ta kort da om, dette er generelt. Dette gjelder generelt. Så hvordan vil dette se ut for en Arma-modell? Ja, den står spesifisert her. Det er akkurat det samme som står der. Den er helt identisk. Men jeg bare skriver det ut til dere. Og da sier vi det slik, en Arma og Arima. Og da må du huske på igjen at hvis det er en Arima-modell, så er dette differanser. Men det er akkurat samme. Ingen forskjell. Så da har vi den. Og så her er en MA. Og her er en AR. Og ett step frem. YT pluss 1. Det er å ta den konstanten. Hatten, hatten og hatten. Og generelt sett. Så det du gjør da. Det du estimerer disse. Og så bare skriver du det frem. Med å sette inn den T-en som du finner det. Og den feilleder du fikk. Også bare putter du inn i forhold til den T-en som du fant der. For du kjenner både den og den. Og nå kan jeg si noe om den. Eventuelt så kan du bare skrive det slik som det der. Men det er akkurat samme som vi skrev i folkeside. Men det, ofte så holder vi oss til den da. En skritt av gangen. Men hvis du går flere skritt, B-skritt frem. Og så blir det litt annet, du må ha noen spesielle funksjoner da. Men ellers er det helt identisk. Og B der, og så står det B-1 da. Så Arima-modellen, det er da endring. Da endrer du på endring i. Da kan du anta den der, samme som den der. Og så Fi1, endring den der, den da. Og da vil du optimalt forecast bli akkurat det samme, stort sett, men da bruker du den endringsformen der, samme som er den der. Og du får den samme hatten. Estimeringen av den, det er T-1, og så ganger du den med forventningen til den da, -1. Men det er akkurat det samme som står der, T-1. Og da bruker vi igjen, med estimerte verdier, setter det rett inn, og den blir sjående slik ut, T-1. T-B, da bare summerer du over endringene. Kjører det fremover. Og endring i den der, er da rett og slett den der Fi1. Da får ikke vi med oss alt det nedover her. Og da har jeg med meg at taking conditional expectation er det vi gjør hele veien her. Og så vid higher order AMA, hvis du øker då antall legs her, så er det jo rett og slett målsetningen å minimalisere. Og da er det forventet verdien av den kvadrerte forecast error. Og det er igjen. Hele tiden. Den der. Ok. Da har jeg fått med oss også prediksjoner. Trenger ikke vi å tenke mer på det. Igjen, som sagt. Dette skjer automatisk, så hvis du ønsker å predikere, så er det bare å si fra at hvor mange step frem du vil predikere, og så plotter du det. Eller du tar ut i form av tall, og når er det derfra? Det er opp til dere. Alle sånne funksjoner ligger i Vue. Bare pass på hva som ligger bak, og at det ligger en sånn betinget forventningsteorien bak. Og i hovedsak er det på grunn av at den der ikke er stokastisk, vi kan flytte den foran. Spesielt vi ser det her. Ok, da har jeg bare en ting igjen for å gi meg med denne modellen her. Og det er å evaluere disse forecastene. Og igjen, disse MSE-ene som dere kommer til å se nå, det kommer ut av EBUS også. Så det er ikke noe spesielt vant. Du skal ikke sitte og beregne dette. Men det kommer som en del av konsekvensen av å bruke EVUS. Så det vil si da at det er mean squared forecasting error. Det er det han står for. And forecast errors and the mean squared forecasting error becomes rett og slett 1 over n. Og så summer alle feiledd kvadrerede.
Det er alt du gjør. Merk dere likevel hva som står her oppe i finans. Hvis dere har vært inne om en bank, så har dere sikkert hørt at det er krav til bankene å gjøre backtesting. Det er nødt til å fortelle oss nøyaktig hvor gode disse modellene de har brukt, hvor gode de har vært egentlig. De kaller det backtesting. Og det er det vi gjør her også her. Og da er det rett og slett, når du har drevet med forecast, fordi det er pålagt å gjennomføre det, value at risk for eksempel, det er en forecast. Og når du gjennomfører hvor god den forecasten har vært, så er det backtesting som foregår. Og det er ofte då i forbindelse med som mean squared forecasting errors. Og den vil dere se mange ganger i dette kurset. Og då har vi bare forecast number. Og den har vi ändå en rett og slett formell test. Så henviser vi til D-bollen Marina 95. Og då har vi gjennomført N, B-step, forecast eller prediktioner fra to forskjellige modeller over en historisk periode. Og da har vi gjennomført akkurat sånn som vi har gjort her. Bruker ikke alt. Så har vi inn i sample her for å sjekke hvor god den har vært. Backtesting. Og så definerer vi da differensen her mellom feil på første modell og feil i andre modell. Da kan jeg rett og slett gjennomføre en test på forskjellen her. Om det hva for en modell som er best. Og det henviser jeg til D-bollen Mariano. Og her vil jeg si det også at forventningen H0 er at disse er like. Forventningen til forskjellen er 0. Og her er estimatet på en D1. Rett og slett 1 over N. Og så summer D1-ene. Forskjellene fra disse to modellene. Så tar vi en test D1. Og så definerer vi V1-ene. VD, strek, hva det er for noe. 1 over N. Og så har vi en sånn parameterverdi. Og summerer vi også parameterverdien. Igjen, dette kommer direkte ut av testene, og vi kan estimere da denne verdien slik som differensen, dt, dt minus k, dt minus k, ja, minus d strek. Dere ser det er en slags form for kovarians her. Og da kan vi teste, og da kan vi se på den dm-en her, og da har den en standard normalfordeling. Og når du får rett og slett predikere sånn tilfeldige variabler, tilfeldige prosesser, så må du likevel passe på at du tar litt hensyn til hvis det oppstår et brudd her. Det vil si, sånn som vi har sett nå, hvis det skjer plutselig en sånn variabelverdi som går sånn som det her, og så går den, og så begynner den å gå der igjen. Da har du et brudd her. Og då, det må du passe deg for, for det klarer ikke du å teste. Så der er kanskje en test som du kan kjøre, men jeg skal vise dere sånne tester senere, for der er også EVIUS veldig god. Den kan også sjekke på sånne structural breaks. Og da kan jeg rett og slett, nå blir det kanskje litt komplisert her da, men det er jo hovedsak disse testene her vi gjennomfører. Og da, hvis du bruker dette i finansen, intervall, og rett og slett, det som er kanskje den som er mest inn for tida, det er at du driver ikke med prediksjoner, slik at du skal ha en bestemt verdi frem i tid her, 5 for eksempel. Nei, du predikerer en fordeling frem i tid. Density forecast. Og det er langt, langt bedre enn, fordi da får jeg frem konferensintervaller og hele pakka, kommer vi feil jeg kan ta. Måtte gjøre noe som Statistisk sentralbyrå. Jeg var nede på FIBE nå her nå forleden. Skal vi spore litt av. Og han kom med noen fremskrivninger av hva vi har behov for av høyt utdannet i Norge og så videre. Og han hadde sånn klare tall. Så han må nok bygge opp modellen sin, ja. Den har ordnet kappelen. Så det vi ser for oss med her, det er at du heller ser for deg sånne sannsynlighetsfordelinger med konfidensintervall. Der du rett og slett tenker deg frem i tid, slik at du har en verdi, og så må du ha sånne bånd. Og da får du en sånn, ja,
tar du på det tidspunktet her, så har en sannsynlighetsfordeling der. Sannsynlighetsfordeling der, og så videre framover. Density forecast. Og da har vi liksom gitt en liten idé om hvordan dette kan være. Og da henviser vi til noen personer. Hva dette er for noe. Og så hvis vi lar da XT være lik den her, på en relevant variable, YT obtained, og er hentet ut fra en bestemt modell. For eksempel hvis det var en sparebanken som holdt på her, så backtesting-periode. For eksempel en ARP-modell. Og anta at vi har en forecast som er tilgjengelig, og så setter vi at vi sjekker. Da definerer vi følgende. YT er 1 dersom den er større enn 0. Og 0 eller. XT er 1 dersom X er større enn 0. Det er veldig enkelt. Det er enten 1 eller 0 her. Og så setter den også. Da setter jeg at Y ganger X. Hva har jeg fått fram da? Ja, det har jeg sett på også kombinasjonen av det. Og det er også større enn 0. 0 er. Da kan jeg rett og slett tra ut disse verdiene. Da kan jeg trekke ut en sånn forventning, eller sannsynlighetsvurdering. Ja. Sannsynligheten for Y er større enn 0. For den er X er større enn 0. Summen av disse her, P-hatten, for Z-strek. P-hat, 1 over N over summen av disse Y-tene er Y-strek. Jeg får ut alt sammen av disse verdiene slik som jeg vil. Og så får jeg P-stjerner der, som er den summert, pluss 1 minus P-y. Hatt, det er den der, og 1 minus px hatt, den skal jeg også da, der skal stå px hatt, der da, unnskyld. Og da under nullhypotesen, uavhengige, har ingen, xt has no, ingen retnings, prediksjonsevne, så har Pesaran og Timmermann i 92 visst at hvis du bruker en sånn teststatistikk som ser på p-hatt minus p-stjerne, den der, og deler på variansen mellom disse to, ja, da kan du bare definere deg inn her, variansen der, variansen der. Ja, da ser vi rett og slett at vi kan rett og slett teste den ut. Bare pass på at de står her. Pass på at den der kan jeg, og hvordan vi kan teste på den. Og derfor er det Pesaran og PT, det er fornavnet der da. P, Pesaran, til Timmermann sin teststatistikk. Og da kan du sette rett og slett comparing med å beregne denne Timmermann-testen og beregne en relevant kritisk verdi. 5% for eksempel. 10%, 1%. Og da er vi i mål, tenker jeg. Ja, da er vi i mål. Sånn ser dette. Ja, det er vel egentlig alt du trenger å vite. Alt dette får du da direkte ut av IBIS. Bare igjen, alt mulig kan testes. Og det er vel bare, når jeg går gjennom dette, så har jeg et visst trinn dere må følge. Og disse trinnene må dere følge også hvis dere skal gjennomføre en masteroppgave innenfor empiri, innenfor tidsseriemodeller slik som dette. Hvis dere ikke gjennomfører det, ja, det er ikke bra. Bare ta med deg helt til slutt da, før jeg gir meg. Hvor er ikke klokken blitt? Flott. Nå skal jeg bare ta med noe som kanskje noen av dere synes det er interessant, fordi at verden er ikke linjær. Det jeg har ofte da, tatt med meg er sånn ikke-linjære tidsseriemodeller. Disse er kompliserte. Jeg bare vil si det. Så disse kommer ikke til å forfølge. Og det grunnen er at jeg har en sånn smooth transition. Og det er sånn switch-modeller. Hvordan skal jeg forklare det? Jo, la oss ta og tenke oss at du er to regimer. En verden som er bra, og en verden som er dårlig. Og så har du en overgang mellom deg. Og han ligger og går hele tiden. Du kan ha mange regimer. Så mange du vil. Og så lager du to forskjellige tids. To forskjellige sånne prosesser. En som går på IT, første. Og den andre er 1 minus IT. IT er da rett og slett 1. Hvis den er større enn rho, en viss sånn threshold-verdi, og 0 ellers. Da ser du, hvis den er 0, så er det kun den der. Ja, hvis den er 0, da er det kun den der. Hvis den er 1, så er det kun den der.
Han hoppar. Ser dere det? Han kan akkurat ta den tidsverdien som han vil. Om andre ord så må han, det som er viktig for meg å få fram her nå, det er å få fram i når tiden er denne der, og når tiden er der. For da får jeg se når tid, hvilke perioder han har i den regimen, og i andre perioder når han er i det regimen. Med andre ord, så, han blir bare litt mer komplisert. Men husk på at han står bare egentlig sånn. Der står en der. Og så står han, hvis det tilfellet så har null der. Men det er jo en armamodell. Men eneste jeg har fått til, det er to regimer. I tillegg, jeg kan være enda smartere. I stedet for å bruke en 1 og 0, så lar jeg bruke en smooth transition. Forsiktig overgang. Slik at den ikke går hoppa. Ikke sant? Smooth transition. Og da bruker jeg en sånn FYT minus Y. Det er en funksjon. Det er en probability. Og da har jeg probabilityen der, og så en minus probabilityen der. Og da kan jeg få han til å gå i en periode der, og så går han forsiktig over til neste periode, og så går han tilbake. Ligger og går. Legg merke til hvordan jeg beskriver den smooth transitionen her. Det er 1 pluss eksponensialfunksjon til, det vil skje det en gamma som jeg må estimere, og så tar jeg hensyn til en sånn threshold-verdi, rho her, eller tau er det, minus 1, og så sier jeg bare at rho må være større eller lik 0. Og da har jeg fått en smooth transition som jeg vil. Og da har vi en logistisk cumulative distribution function. Den er ikke så enkel å få inn i EBIOS. Og heller ikke i noe som helst annet verktøy. Men jeg kan programmere den. Dette kan du lage selv. Så hvis dere vil ha en masteroppgave der dere ser på en sånn flere regimer, så er jeg veldig interessert at dere ser på en sånn modell. Men det krever litt altså. Det er litt innsiktsfull bit dere må programmere litt her. Programmere er at dere må få til å hoppe. Men det eneste som jeg tror dere må gjøre, det eneste det er å sjekke når han går fra en til den andre. Og der er Markov-overganger i EBIOS. Men det, vi skal komme tilbake til det. Så vi lar den ligge så lenge. Men merk dere den overgangen som er der, og den muligheten. Det som er hovedreferansen, det vi kaller sånn logistisk L-star-modell. Står der nede. Smooth. Logistikk. Smooth. L. Logistikk. S. Smooth. T. Transition. Autoregressive modeller. Elsta. Det er ikke vanskelig. Det er bare det at dere passer på det som ligger bak her nå. Det er en del sånne det er bare en armaprosess der. Men må jeg få han til å hoppe mellom to prosesser. Ja, jeg tror ikke jeg vil si noe mer enn det her. Overgangen her er akkurat det samme, men Tara og Star-modeller, akkurat det samme overgangene, bør ikke si noe spesielt om det. Og da, bare oppsummerer jeg. Nøkkel, økonometriske statistiske teknikker, for å se litt på modellering og prediksjon av finansielle data. Og se på, spesielt på teknikker, på tidsseriedata. Vi har definert tilfeldige variabler, vi har sett på sannsynlighetsfordelinger, og vi har sett på sånn randomiserte prosesser. Og vi har sett rett og slett sånn lineære tidsseriemodeller, vektortidsseriemodeller, og til slutt nå i dag så har vi sett på ikke-lineære tidsseriemodeller. Vi har også sett på optimale prediksjoner, og mean squared forecasting errors. Dere har alt altså på tidsseriet. Får dere med dere den her? Ja, så trenger ikke vi noe mer. Litt mer bakgrunn kanskje, enda litt mer etter hvert.
Det verste av alt er at jeg kommer til å vise dere alt i Ibius. Nær som. Den der. Den tarmodellen skal ikke jeg vise til dere. Så dere må gjennomføre alt det der. Alt det vi har snakket om så langt. Det må gjennomføres i en sånn hands-on. På torsdag. Bare sier først til dere at første oppgave vil stort sett være at dere laster inn en datasett. Og tar biten på det slik at dere forstår grensesnittet. Den andre, det skulle vi hatt forrige uke. I dag, eller på torsdag, så vil dere få disse modellene her. Arma. Dere vil se på forecasting. Og dere vil se på vektoren. Med impulse response functions. Så her har dere en god del sånne anvendelsesmuligheter. Det er opp til dere om hvordan dere vil benytte dere av det. Og hvis dere vil inn i sånne ikke-linjære modeller, så venter vi heller litt med det. Det er kanskje ikke det aller viktigste akkurat nå. Hvis dere er inne i linjære modeller, så holder det masse i en masteroppgave. Men skal dere inn i en doktorgrad senere, så er nok sånne ikke-linjære modeller ønskelig at dere får kontroll på. Men det er langt opp og frem. Ikke sant? Men ikke utelukke det. Det er veldig interessante problemstillinger i finans som kan jobbes med dette her. Og mine publiseringer kan vise til det. Her er veldig mange interessante problemstillinger vi kan jobbe med. Spesielt innenfor commodity markets. Og nå snakker jeg ikke om equity markets. Men commodity markets, nå skal vi ha en egen sånn konferanse nede i Oslo den 20. mai. Så det som er interessert til å være med på det, må vi kunne klare å se om vi finner en finansiering til, slik at du kan høre på hva som foregår der. Men det er midt i eksamensperioden, så det passer veldig dårlig. Sånn. Det jeg skal ta opp i morgen, det er følgende. Sånn til slutt. Slik at dere er klare over det. Det er den der. Og da er det, når jeg er ferdig med den der, nå har jeg sett litt på regresjonsmodellen. Skal jeg se på der. Det er sånne OS, klassiske. Det kjenner dere helst ikke til, for jeg klarer dere ikke til og med gjennomføre i Excel. Så skal jeg inn og se litt på volatilitet. Da må dere merke dere det at den er lett å predikere. Den klarer jeg å predikere. Det er mye verre med avkastningen. Og volatilitet, det ligger i hvilket som helst produkt. Og jeg kan ha det i flere dimensjoner. Multiple. Og da har vi, når jeg er ferdig med den der, ja, da er det stort sett anvendelsen gjenstår. Da har vi fått basisen. Så selv om dere har fått et hardt trykk de første gangene her nå, med masse matte, mye tegn og sånne ting, så er dette, tror jeg, vil være veldig nyttig at dere har en viss formening om, når dere sitter og jobber med dette i anvendelsesammenheng. Spesielt når dere begynner å jobbe med kapitalverdimodellen, arbitrasjeprisingsteorimodellen, begynner å snakke om markedseffisiens, begynner å snakke om valutakurser, vi begynner å snakke om el-markedet, vi begynner å snakke om renta. Når renter er litt ekle, fordi renter endrer seg veldig lite gang på gang, ser du at det ligger veldig rolig. I Norge så ligger det nesten urørlige, men det er en terminkurve fremover i tid. Den skal vi ha klarhet på. Og da, det er det dere får i det kurset. Då skruvar jag av.